Er det noen fyrstikker her? Planen er å smelte sammen disse to tabbene. Og kanskje avslutte med noe glasskår eller noe sånt. Kanskje jeg burde stoppe nå? Helvete! Au, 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 au! Jeg skal knuse dette, og så limer jeg det fast inni sånn. Ja, ja, der skar jeg meg. Faen. Ja, der. Her er tida ute. Skal vi se. Nei, den får jeg ikke opp. Hæ? Kjempebra. Ja, men skal du ikke prøve å... Jo, får den ikke opp. Ta tak i det røde tauet. Det er en sånn lureoppgave. Ja, du kan trekke eller gå bortover. Men hva skal jeg gjøre? Okay. Står at jeg skal få noe. Ja, det var det jeg visste. Noen tulleoppgave. Typisk. Ok. Med glasskår og alt mulig, vet du. Helve. Her er det fordel å være au. Dårlig å knyte, da. Helt frem til nå? Helt frem til nå. For nå er det god. Det er hardt å være god. Nøkkeoppgave. Ja, der står du i moonbootsa dine og koser deg, mens jeg får neglesprett. Ja. Sånn. Ok. Ja, så det, vær så god. Takk. Ok. Ja, takk. Takk. Hei. Var det noe du ikke skadet deg på der i det hele tatt? Nei, jeg brant meg, og jeg skjært meg opp på noen glasskår. Og så stanget du hodet to ganger samme sted. Det var ganske komplett, ja. Egentlig. Og så brukte du 7 minutter og 26 sekunder og 2 plaster på å løse oppgaven. Det er jo da over 1 minutt mer enn de andre deltakerne til sammen. Ja. Det er ikke så halvverden. Neida. Yeah.